Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det syns ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi må dra! Nei, vi må ikke bli oppbevaret. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah!
Sie wird gestartet! Lastebile. Nå må vi kjempe. Bort! Før de kommer seg fra Muro. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Nok død! På tide å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Vi vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Men jeg tar det! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?
Thank you.
må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må høre det. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, så får jeg. Vakna opp! Solveig, vakna opp! Som du kan se de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.